veldig vakker morgen på Aker Brygge. Akershus festning er i ferd med å gi oss en flott soloppgang. Det er stille og rolig. Aker Brygge. Et av flere sentrale områder i hovedstaden vår, Oslo, men sannsynligvis det stedet du kommer til å havne på hvis du kommer til Oslo med båt. Det finnes gjesteplasser på Dronningen og Kongen, altså i Frognerkilen og på Bygdøy, og så er det en gjestehavn på Tjuvholmen som ligger på utsiden her. Der er det imidlertid en regel om at det ikke er lov å overnatte i båten, så det betyr at du kan godt ligge der og betale havneleie, men du får altså ikke overnatte, så da må du sjekke inn på hotell. Men det finnes heldigvis en marina her på Aker Brygge som har plenty med gjesteplasser. Når du kommer inn sjøveien, så er det bare å sikte mot sentrum, sikte mot rådhustårnene. Og her er det litt forskjellige zoner. Innerst her er det faste plasser. Det er det også på den utstikkeren i midten. Mens den innerste, den nordligste delen av det ytterste bassenget, det er gjesteplasser. Vi tar en titt på Aker Brygge Marina. Det første du møter fra landsida og det siste fra sjøsida er havnekontoret. På utsiden av havnekontoret er Brygga bar, et hyggelig sted som jeg ser at også nå i høstferien har hatt åpent. Akkurat nå er det lukket, men på kveldstid så er det folk der. Der gutta går inn nå er sanitæranlegget. Vi kan se noen bilder derifra nå. Ok, nå er det altså på baksiden av havnekontoret. Og ned under vann. Det var fint. Tre dusjer. Kult. Ja, men det får bra karakter. Helt fint. Ja, det var toaletter og dusj, som altså befinner seg under vannet. Nede på undersiden av flytebrygga her. Så går vi utover brygga. Store båter på denne siden, på utsiden. Ganske store på innsiden også. Nå befinner vi oss ytterst lengst øst på den nordligste brygga, altså utstikkeren fra land. Og når den knekker sydover, så ser det sånn ut. Her er det stort sett også alltid plasser på utsiden. Dette er stort sett gjesteplasser. Det som er kjekt er at alle plassene er skiltet, så du slipper å gå på en smell. Står det gjesteplass, så skal du kunne ligge der. Og de er skiltet både fra land og fra vann. Forholdsvis enkelt å se. Innerste utstikker ser sånn ut. Alle plassene har strøm og vann i umiddelbar nærhet. Det er mange fine båter her. Videre utover på brygga. Og der er innseilingen til Tjuvholmen båthavn. Du kan også gå rundt og inn på baksiden hvis du har for høy båt til å komme under broa der. I kanalen bak der ligger også en stor charter Riva, og det er den faste plassen til Kongeskipet Norge. Her er innseilingen til Oslo sentrum. Her er det veldig viktig å overholde 5-knops fartsgrensa. For her ligger politibåten stadig vekk, og den ligger som regel inn i noen kroker og kriker, sånn at ikke du ser den. Så alt i alt så vil vi anbefale Aker Brygge Marina. En veldig hyggelig gjestehavn.
Bare vær klar over at hvis du legger turen hit i høstferien, så det stengt. En veldig fin nabo vi fikk. En Riva Dolce Riva, 48 fot. Det onsdag morgen. Nå har Lili tatt strømmen. Jeg har satt opp flagget. Det har vært og handlet. Ja. Nå skal vi reise videre. Ja. Da har det vært veldig fint her på Aker Brygge. Aker Brygge var helt utrolig fint. Ja. I dag skal vi til Oscarsborg. Ja. Der har ikke jeg vært før. Nei. Så det gleder jeg meg til. Ja, jeg også. Jeg har vært der, men ikke med egen båt, tror jeg. Passer perfekt i disse dager hvor det en Blücher-film på kino. Ja. Så vi skal til historisk grunn. Vi skal til Oscarsborg. Ok, vi klare til avreise. Vi skal skru på litt ting her. Skru på navigasjonen. Og så gir vi strøm, tenker jeg. Sånn, og så skrur vi på den først, og så den. Da, Lili, kan vi bare ta... Ja, du kan jo ta den... De to bakerste først, da jo. Diesel og sånn på. Ja, vi kan sette på lanternene, og så setter vi på side power. Så får vi kontakt. Hallo, Hallo! hører du meg godt? Jeg hører deg veldig godt. Ja, fint. Jeg begynner med det foran her, jeg. Har du tatt begge bak? Ja, flott. Flott. Da har vi bare på midten igjen, da. Vi har bare på midten igjen. Det gullet godt. Dette gullet godt. En liten touch til styrbord. Det ser vi der. Den angir at jeg har litt rorutslag til styrbord. Så får vi rumpa ut fra utliggeren bak. Vi fri? Nei. Det vi kan lære av det at man må aldri kaste en kveil med tau, for når man da begynner å dra med en gang, så vil den aldri komme ut av kveilen i den rekkefølgen den gikk inn. Og da blir det knyttet der nede. Men vi har proff tauslask, så det ligger en kulefender bak. Da ser vi at vi har brygga bak der. Ok, vi fri? Supert. Da har vi litt grann der, og da vrir vi tilbake igjen. Så gir vi en liten touch sånn. Da ser vi at vi ganske rett ut av bua og rett frem. Da går vi ut der. Fjerner oss fra båsen vår. Ha det bra, Aker Brygge. Her var det knallfint. Jeg gleder meg til å komme tilbake. Går det fint? Det går helt fint. Jeg trodde jeg var på øret, men det var jeg ikke. Nei. Ja. Fordi telefonen ligger der, og jeg hørte deg jo til å begynne med. Ja. Da starter vi navigasjonen på Skippo, inntil vi får oppgradert vår Raymarine. I dag en sånn dag hvor jeg snubler, jeg surrer det til, så dette her skal bli veldig interessant. Sånn, jeg veldig spent på Oscarsborg nå. Ja. Det blir hyggelig. Det blir knall, og det ikke lenge til vi der heller. Takterrasse mot cruisebåthavna. Der. Ja. Eller leilighet på sjøen. Ja. Da gjør vi som vi har gjort før i år. Vi trykker på synk. Da synkroniseres begge to, og den kan settes i nøytral. Og vi kjører begge motorene med den. Lily inne på dekk. Så da går vi opp til 5 her foreløpig.
ikke så ofte vi går langs østsiden av innseilingen når vi skal ut fra Oslo, men nå skal vi helt opp mot Nakkholmen. Og altså ta på den siden av, hva heter den? Koppernaglen. På østsiden av Sildeberget, for de som helt lokalkjente. Vanligvis så har vi gått opp mot Dyna Fyr og dratt en rett strek derifra ut Oslofjorden. Men det morsomt at Skipo foreslår denne nå. Jeg anbefaler deg, hvis du på tur til Oslo med egen båt eller uten egen båt, å ta deg en tur ut på øyene. Oslo har jo en veldig fin skjærgård med mange kjente og ukjente småøyer. Og det går ferger, det en del av rutertilbudet, tror jeg, så det nesten som å ta trikken hele dagen og kvelden ut til disse øyene. Inn der Bunnefjorden, den ganske lang. Du kan dra på dagstur i Bunnefjorden, og sikkert weekendtur også. Og her jeg. Og der du! Har du vært i Bunnefjorden? Ja, faktisk. Vi tok båten opp der noen ganger. Sånn det. Nå må jeg ta dere med ut, så dere får se uten vinduer. Jeg tror det blir disse. De passer perfekt. Helt min størrelse. Nå det matproduksjon. Ja, vi skal ha power-suppe. Hva, Katrin? En power-suppe. Det... Den veldig proteinrik, så jeg regner med at vi skal gå rundt hele Oscarsborg, og da må vi ha litt mer kraft i kroppen. Aha, ok. Så ingen elektrovaregigant involvert? Hæ? Ikke noe elektrovaregigant involvert? Nei, det kunne jo vært da. Ja. Nå nærmer vi oss Steilene. Det en øygruppe som ligger ute i Oslofjorden. Har vært der noen ganger, tidligere da vi bodde i Asker. Skipo sier at vi skal gå på utsiden. Jeg har lyst til å gå innimellom, for det veldig hyggelig der. Noen som lurte da førstemann foreslo vi bygger noe hus på denne øya her da. Den vel ikke mer enn 30 meter brei på det breieste. En utrolig sjarmerende sted, og det altså Fyrsteila. Den ytterste av steilene i Oslofjorden. Spro havnansløsa. Gjestehavn og restaurant. Ja. Gått oss hus forbi. Ja, det har ikke sett sånn ut lenge, tror jeg. Det ser jo veldig nytt og flott ut. Litt ferie hver dag i Sprohavn. Det må vi sjekke ut en gang. Vi begynner å nærme oss. Det så enormt mye sel. Nå nærmer vi oss. Nå det bare 2 minutter igjen ifølge GPS-en. Og nå ser vi at den trivelige gjestehavna på Skarsborg åpner seg foran oss. Det straks 5 knops zone, og da skal Lilly ut og fikse fendere. Da slår vi autopiloten
Sånn. Og så går vi ut av synk. Og så tar vi oss tiden til hjelp. I nordre del av havnebassenget så det innerst kortest båter. Så det kun båter over 14 meter på utsiden her, og så det båter over 12 meter der hvor den med mørkeblått skrog ligger, og så det over 14 meter der borte langs land og på den flytebrygga, tror jeg. Skal vi få oss en flytebryggeplass, eller skal vi prøve å legge oss inne ved bryggekanten? Nå har jeg tatt flytebrygge, for jeg trodde det var det det var. Ja, flott, flott. Da gjør vi det. Det hyggelig, det. Det veldig hyggelig. Her det 21 meter, men så ser vi inne på brygga der, så står det jo faktisk grunne med store bokstaver, og det var veldig ålreit at de sier ifra om det. Det 3 muligheter. Så enten å legge oss rett inn der. Det går jo også bra med lave fender, det ikke noe problem. Ja, ellers så bakker vi inn bak han som ligger der. Ellers så legger vi oss langs den. Hva synes du virker hyggeligst? Flytebrygga jo veldig behagelig sammen med tanke på høyvann og lavvann. Ja. Skal vi legge oss med hekken mot han der? Ja. Ja. Forteller du meg avstanden bakover etter hvert? Ja, her kommer det en hyggelig mann ut her. Ja. Det cirka 10 meter bak til han nå. Ok. Her. Bare kommunisere med han, så han tok meg propper. Ja. Vi kan stoppe der, så blir det enklere når han skal ut også. Ja, vi kan stoppe. Så bra. Da kanskje så ikke vi går i der. Skal vi ta den her? Takk. Ja, jeg skal ta her. Helt supert. Da skrur vi av. Sånn. Da vi på Skarsborg. Så deilig. Hooray, hooray. Ifølge min mor har jeg vært her før. Du har det? 10-åring eller noe. Ja, ok. Ja, da blir det jo et hyggelig gjensyn da. Det vil jeg tro. Ja. Velkommen til Oscarsborg. Der borte det jammen med en restaurant. Og så har jeg vært på et konferansesenter som ligger der oppe. Det jo også et hotell der. Det nesten litt overraskende at det åpent om dagen. Oi, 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 Oscarsborg leverer altså. Det har bare gått 20 minutter, og så kommer sola frem på en dag som egentlig skulle være grå. Og folk strømmer til. Det begynner å lukte veldig godt av matlaging og... Nei, dette helt topp. Storfint forbipassering på Oscarsborg. Den ruver litt i landskapet den der. Moro! Det var kult å se. Nå det på høy tid å ta en rundtur på Skarsborg. Det 2 drøvverkferger her nå. En liten og en stor. Der han, Birger Eriksen. Han tok på eget ansvar avgjørelsen om ordre om ild mot den inntrengende flåtestyrkekrysseren Blücher. Han senket denne, og de tyske besettelsestroppene kom ikke fram til Oslo som planlagt. Så det var han som var kommandant for Skarsborg festning 9. april 1940. Jeg må lese meg opp på krigshistorien. Ja, du kan jo se filmen Blücher. Ja, den skal jeg se. Som ifølge våre egne anmeldere veldig bra. Jeg tror jeg må være snill, ellers så blir jeg puttet inn der.
Her står det 3 store kanoner. Så tyskerne må jo ha gamblet på at de kom så overraskende at ikke de rakk, eller at de trodde at det var allierte. Og jeg har ikke sett filmen, men jeg har skjønt at det er en del av historien der. Dette var veldig gøy. Nå er det museum i murene her, i Forsvarsbygget. Gratis adgang og full historie for Oscarsborg. Her inne er det mørkekapitlet. Men da nazistene overtok. Det er fint å komme på denne siden av hånden også. Veldig koselig å komme hit om sommeren da, når det er sikkert veldig liv på uteserveringen der borte. Her også. Nei, det var jo kjempehyggelig. Supertrivelig, rett og slett. Ble det middag i dag da? Happy? Du verden for et hyggelig sted! Ja. Oscarsborg Gjestehavns spiseri. Det anbefales. Her var både stemningen god og menneskene søte og hyggelige. Bra. Ja, ta en tur til Oscarsborg. Det er altså museum, spiseriet, fantastisk koselig gjestehavn. Dette er jo ikke noe å lure på. Bare komme. Vi har jo foreløpig bare sett den søndre øya også, så i morgen, når det blir lyst igjen og litt lettere å filme, så tar vi en tur på den nordre.